Nynazisten ved VM-finalen 42 grunn distans, med 38 tessienta, har 8 hester igjen, favorittene står bakkerst, på 7 meter sjølegant, på 40 meter niskån, jo. Vi I gang med innløp ved VM-finalen. Må merke løpet der to Haugestad Lindtrygg, som den kjappeste. Fornøyningen ned til en Hafel Parinsen. Beste gang fra 20 meter tre Riksbalder sammen med 4 Maja Mil lenger ut Sjølegant. Deretter en Iskonjo som allerede har passert 5 Sundmørs Frigg og 60 Sverflaks. To Augusta Lindfrigg legger fra et bra tempo. Har fått noen lengder til en Haffelprinsen som på sin side har en trefri lengder til Sjølegant som tredje. Fjerdeste tre Riksbalder bak den 4 Maja Mil. Deretter en Iskonjo. To Haugestad Lindfrigg, 20 meter foran en Havfellprinsen. Nærmer seg den gjør 7 elegant. Første fem, de åpnes etter 30,5. Med to Haugestad Lindfrigg der fremme, 20 meter foran en Havfellprinsen. Deretter 7 elegant, så har vi Niskonjo. Deretter 3 Riksbalder, 4 Miami. Deretter 60 Sverflaks og 5 Sundmørs Frigg. Haugestad Lindfrigg bare kvar sprangen ned til de andre. 7 elegant, runder en Havfellprinsen. Deretter Niskonjo. Så har vi tre Riksbalder som femte, sjette firma Miami, så har vi 60 Sverflaks som utenfor seg fem Sundmørs Frigg. Tre Haugestad Lindfrigg fortsatt der fremme. To Haugestad Lindfrigg nærmer seg bakfra, gjør sjølegant Niskonjo og en Hafel Parinsen. Kommer opp mot de første 1000, de åpner Haugestad Lindfrigg etter 31,2. Rundt inn av VM-finalen må marken løpe med to Haugestad Lindfrigg for opp utenfor seg nummer sjølegant. Niskonjo med Islaksan utvendig, innvendig en Hafel Parinsen. Godstikken etter 5, Sundmørs Frigg, 4 Miami, 60 Sverflaks og 3 Riksbalder som har vært litt ut av takt. 2 Augusta Lindfrigg med lengten til 7 elegant igjen. Her etter Niskonjo, fjerde ester en Hafel Parinsen, fortsatt 5-5 Sundmørs Frigg som vokser 6 til Sverflaks. 4 Miami, trøbler. Ut på siste langsiden med to Haugestad Lindfrigg fortsatt i føringen, 7 elegant nærmest etter Niskonjo, så en Hafel Parinsen opp sammen 50,6 til Sverflaks. To Haugestad Lindfrigg med lengte 7 elegant etter 6 Niskonjo som fortsatt tredje, fjerde en Hafel Parinsen en 500 meter nå etter tredje blank inn på den siste svingen, to Haugestad Lindfrigg I føringen har nærmest seg 7 elegant etter Niskonjo stikket til en Hafel Parinsen, 60 Sverflaks galopper. To Haugestad Lindfrigg holder fortsatt stand. Sjø elegant utvendig. En Iskonjo bak til seg. Deretter en Hafel Parinsen. Sju elegant nærgående mot to Haugestad Lindfrigg ut I oppløpet. Iskonjo arbeider seg nærmere de to første. To Haugestad Lindfrigg fortsatt godt gående. Sju elegant med en Iskonjo forsøker, men har fortsatt en drøy lengde frem. Sju elegant overtar to Haugestad Lindfrigg. Iskonjo ser ut å kjempe om andre, for sju elegant holder sin fart. Iskonjo nærmer seg litt. To Haugestad Lindfrigg fortsatt med I trippelkampen. Elegant avslutning av Eivind Gravdal med sin egen sjølegant foran I Skåne O3D2 Haugestad Lindfrigg.